[10:07:29]: I april 2015 vedtok Stortinget en endring i arbeidsmiljølovens paragraf 14-9, som ga en generell adgang til midlertidige ansettelser for en periode på inntil 12 måneder under visse forutsetninger. Da lovforslaget ble fremmet, argumenterte regjeringen blant annet med at lovendringen ville senke terskelen for å ansette personer som av ulike årsaker sliter med å komme inn på arbeidsmarkedet, og at en midlertidig ansettelse kunne bli veien inn i fast arbeid for mange. Kristelig Folkeparti vurderte den argumentasjonen som holdbar, og vi bidro derfor til å sikre flertall for lovendringen. Vi satte imidlertid som forutsetning at en innføring av generell adgang til midlertidige ansettelser skulle evalueres opp mot hensikten med innføringen. Det slutter flertallet seg til. Vi er kjent med at Fafo på oppdrag for Arbeids- og sosialdepartementet arbeider med et større prosjekt på dette området. Sluttrapporten fra prosjektet skal legges fram høsten 2018. Kan statsministeren bekrefte at Stortinget innen utgangen av 2018 vil få seg forelagt en sak om evaluering av lovendringen i 2015, som ga en generell adgang til midlertidig ansettelse inntil 12 måneder? Statsminister Solberg. President, jeg kan bekrefte at vi vil komme tilbake til Stortinget. Om vi klarer å gjøre det før julen 2018, det kan jeg ikke si her og nå på Stortingets talerstol. Så detaljert kjennskap har jeg ikke til når Fafo sin kontrakt og levering på resultatene skal være, til om det blir lagt frem. Men jeg har lyst til å understreke en ting. Vi har fått noen foreløpige rapporter. De er jo tatt på et tidspunkt hvor arbeidsmarkedet vårt var veldig anstrengt, og hvor i regioner vi hadde høy ledighet. Det medfører jo også at du må ha et lengre tidsperspektiv for å se på hvordan det er. Så vet vi fra en rekke vikarbyrå og annet at det å være midlertidig ansatt bidrar til at du får fast ansettelse der hvor du prøver ganske ofte. Og det er en ganske stor rekrutteringsvei inn for ikke minst arbeidsgiver i små og mellomstore bedrifter som ikke har den samme muligheten til å gå gjennom en stor søknadsbunke, og så derfor ofte velger å prøve ut gjennom en sånn type midlertidig ansettelse. Ikke minst for personer som da har kanskje noen utfordringer med sin CV fra forhånd.